Velkommen til den 34. episoden i 2019 av Britt Arnhild på YouTube. En ganske så annerledes episode i dag. For det første så har jeg ikke den vanlige innledningen, hvor jeg snakker en del om meg og mitt. Andre bilder og andre filmer i innledningen enn det jeg bruker å ha. Og dessuten så vil det ikke handle om hva jeg strikker, og heller ikke hverken hage eller bøker eller reise eller andre ting som jeg bruker å ha med. Men det er en episode om historiens første strikkefestival i Trondheim. Trondheim strikkefestival, TRD Strikk. Den går av stabelen nå i helga på Royal Garden i Trondheim. Der er det fullt liv, masse som skjer, masse spennende garn, strikkere rundt i alle kroker, og det strikkes fantastiske ting. Jeg er så heldig at jeg får være YouTuberen på strikkfestivalen. Det vil si at det er jeg som er der med kameraet mitt, som er mobilen min. Tar filmer, prater litt med folk, og går rundt og egentlig bare koser meg. Tusen takk aller først til dere fire som blir presentert litt senere, som står bak Trondheim Strikkfestival, for at dere har gitt meg pass til å komme inn og være YouTuberen. Litt morsomt akkurat med det navnet YouTuber, da, fordi at jeg sendte en mail til Trondheim Strikkfestival for noen uker siden, skrev at jeg har en YouTube-kanal og en Instagram-konto med strikking, og lurte på om det kanskje kunne gå an å få sånn presseakkreditering. For det var inn på hjemmesiden deres, så var det mulighet til å søke om det. Så gikk det noen dager, og så fikk jeg svar tilbake av en av de fire arrangørene at jo da, jeg var blitt satt opp på gjestelista, så det var bare å møte opp. Og jeg møtte opp da, i morges, lørdags morgen, 3 kvarter, halvtime før det skulle begynne. Gikk bort til registreringen, presenterte meg og sa at jeg står på en gjesteliste. Å ja, da må du snakke med en av arrangørdamene, sa hun som satt der, og så pekte bort på en som hadde hvit t-skjorte som det sto Trondheim Strikk på. Og jeg gikk bort til hun og presenterte meg, og så sier hun, å, det er du som er YouTuberen vår. Det synes jeg var ganske artig, fordi at en YouTuber, det høres plutselig litt sånn influenseraktig ut. Men det er klart, jeg har en YouTube-kanal, og da er jeg kanskje en YouTuber. Men nok om det. Denne filmen skal handle om Trondheim Strikkefestival. Jeg har noen intervju, og har vært rundt omkring og filmet. Så skal jeg prate litt underveis nå for å forklare litt ting og sånn. Finn frem strikketøyet og kaffekoppen, og kos dere. Og dermed har vi beveget oss inni selve mingleområdet, salgshallen, før åpningen, så det har ikke stormet inn med folk enda, det gjør det snart. Men jeg hadde mulighet til å gå rundt og ta litt film, mens det enda var ganske rolig der. Ikke helt rolig, fordi at de hadde travelt alle utstillerne med å få gjort seg klar. De har filmet nå, er jo ganske klar, ser dere, men det var en del aktivitet. Veldig mye fint å se på. Nå sitter jeg hjemme i stua mi, med masse inntrykk, og med masse fint som jeg har kjøpt, og med alle filmopptakene som jeg tok, lagt over på Mac-en, og jeg driver og redigerer og koser meg med det. Jeg tok noen intervju, og det aller første intervjuet skal dere få høre nå, det er med Marin, tror du det var det hun het, en av arrangørene. Ja, da har vi funnet oss en litt rolig krok på strikkfestivalen, og jeg har fått med meg Marin, som er en av arrangørene. Og Marin, kan ikke du fortelle litt om historikken til denne festivalen? Det er jo historiens første strikkefestival i Trondheim. Det er det. Ja. Men vi startet jo i det små med strikkemarked i fjor. Mm. Da var det Pia som kom hjem fra Oslo på
strikke. Og Pia en av de andre. Du kan jo først si navnene på dere som arrangerer. Ja. Jeg heter da Marin. Kanskje bedre kjent som Marnis på Instagram. I tillegg så har vi da Pia, gutten og strikkemor. Og så har vi Marte, som Clara Knitwear. Og så har vi Åse Marie, som pinnebonanza på Instagram. Så vi har vært venner en stund da. For tre år siden så startet jeg og Pia opp strikketreff her i Trondheim. Så da har vi månedlig strikketreff på Sirkus, første torsdagen i måneden. Da har vi holdt på med i tre år. Og i fjor så kom da Pia hjem fra Oslo og bare, vi skal ha strikkemarked. Og vi bare, ja, det kan vi sikkert ha liksom. Det var en god idé. Når tenker du? Jeg har boket lokalet. Det om seks uker. Så da var det bare å hive seg rundt det. Men det gikk overraskende bra, altså. Det var, vi hadde vel cirka 700 stykker som kom innom, og da var det gratis arrangement, det var marked, en dag, bare noen timer. Men det var kjempeartig. Så gjentok vi det i november. Ja, for der var jeg, husker jeg. Det var liksom mitt første møte. Ja, da var vi på byscenen, og veldig fint lokale, men vi innså jo etter hvert at det... Vi trengte mer plass. Ja, for der var det mye folk. Der var det mye folk. Ikke helt rustet på 1300 som vi var da i november. Ja. Men nå er vi på Royal Garden. Nå er vi på Royal Garden. Og nå er det en festival. Ja. Tre dager. Det er det. Mm. Vi fikk spørsmål om workshops og at folk hadde, var interessert i det. Og da måtte vi ha et lokale som hadde møterom og fasiliteter til det. Så vi letet lenge og endte opp med å ta det her da. Ja. Så det er jo... Et stort hotell og masse flotte fasiliteter og godt lys, og det er veldig viktig for i hvert fall dem som har håndfarget garn med seg. De vil ikke ha en mørk gymsal med kunstig lys, de vil ha vindu og... Nei, for den markedssalen nå, den, jeg har jo filmet litt derfra, så det blir jo med på filmen det også. Den er jo bare fantastisk. Ja, det er... Og sånt liv da. Ja. Og folk handler og... Ja, det er kjempeartig, kjempeartig. Men når dere da bestemte dere for en tredagers festival, så må man jo begynne å tenke litt, hvem inviterer vi, hvilke foredrag ønsker vi ha, og kan du ikke si litt om hvordan dere tenkte når dere planlet det? Ja, vi hadde jo hatt de to markedene først, så vi hadde jo en, på en måte, god liste med utstillere som vi har da formet en relasjon til. Så vi startet vel der og spurte dem om de hadde lyst til å komme tilbake, og så la vi ut søknadsskjema på nettsiden. Ja, for dere har en nettside som heter trdstrikk. Ja, trdstrikk.no. Jeg legger lenke under her. Ja. Og så var det liksom, i starten tenkte vi håpet at vi får nok folk, og så får du plutselig den panikkopplevelsen når du innser at du må si nei til veldig mange. Men vi, så det mye folk som har vært her før, og så ville vi ha med noen store aktører som ikke har vært her i Trøndelag før, som Gull og Pikk. Og plystre, og det er kjempeartig at de hadde lyst til å komme opp hit. Og så har vi jo lyst til å ha med noen lokale aktører, sånn som Kate er jo selvskreven. Kate-design som helt i Trondheim. Garnbutikken Fortuna, og også I alt stresset som lager maskemarkører. Hun sitter jo hjemme på stuebordet og driver ganske småskala, men det er kjempeartig å kunne ha med hun også da. Jeg var inne på den der Minglehallen, eller salgshallen akkurat nå, og rundt hun så var det masse folk som sto og plukket på de der markørene. Ja, hun var masse fint. Og så har vi også med oss Amanda-prosjektet, som er veldig driftig her. Vi har hatt et samarbeid med dem på strikketreff før, med en samstrikk. Si to ord om hva Amanda-prosjektet er. De samler inn hjemmestrikka klær til premature babyer og leverer på nyfødt intensiv. Så de måtte selvfølgelig sette av plass. Og de finnes i hele landet. De finnes i hele landet. Så vi er veldig glad for at de kan få komme hit og spre litt, og forhåpentligvis får Sant Olav som god ladning av hjemmestrikk til Jeg har en mor som snart er 90 år, og som er en ivrig strikker. Hun har i mange år strikket babylua og sokka til nyfødte i Nepal. Men nå har jeg tatt med brosjyrer fra Amanda-prosjektet, og så får vi se om hun kanskje kan strikke litt for nyfødte i Trondheim, eller Trøndelag, Midt-Norge. Ja, de er veldig takknemlige for alt de får. Og det er supert å bruke brestene sine da, på litt nyfødt lua og sokka. Flott. Nå tror jeg vi kunne satt og snakket lenge, det kan ikke vi gjøre. Men si litt om hvordan det har gått. Altså, er det nok folk her? Er det, hvordan er stemningen? Det er kjempebra. Vi var jo, som alltid da, litt bekymret om går det her bra. Men vi, i går startet vi jo med åpningsfest, med fullsatt sal. Farge Dagny var her, Pikkelsvær, Lene Holme Samsø.
holdt kjempefine foredrag for oss, og det ser ut som folk har det kjempeartig. Så det nei, det deilig å være arrangør I dag. Mm. Så det blir ikke den første og siste strikkefestivalen I Trondheim? Det blir det ikke. Det blir det ikke. Ja, men det høres bra ut. Og takk for praten. Selv takk. Lykke til videre, både med festivalen her og med andre ting videre. Tusen takk. Mm. Ok. Marin var det selvfølgelig, og ikke Marin. Beklager, Marin. Jeg har tatt masse film fra mingleområdene og fra salgssalen, så jeg tror vi fortsetter litt med det. Med musikk til, uten at jeg prater. Men før vi gjør det, så har jeg lyst til å fortelle om en ting som jeg synes var veldig artig, og egentlig ganske overraskende, når jeg kom ned på Royal Garden. Det var nesten like etter at folk begynte å komme inn I salen, så kom de bort til meg og kikket på meg og sa «Hei!» Og så virket det som om hun forventet at jeg skulle kjenne hun. Og jeg egentlig ganske god til å kjenne folk, men noen gang så bommer jeg på det og kjenner ikke igjen. Og hjernen min jobbet på høygir, og jeg kunne ikke skjønne hvem det var. Og så flirer jeg litt, og så sa «Jeg følger deg på YouTube, skjønner du?» Så jeg vet hvem du Og da kunne jo ikke jeg vite hvem hun var, selvfølgelig. Jeg ble litt sånn forbauset, fordi at denne kanalen min på YouTube, Britt Arnhild på YouTube, den oppfattet jeg nesten litt som en godt skjult hemmelighet, som jeg gjerne skulle ha åpenbart litt mer. Men I løpet av dagen I dag, så jeg har et tall på hvor mange det som har kommet bort til meg, og fortalt at de følger meg, eller at de har sett på videoen min. Noen navn kjenner jeg igjen, fordi de kommenterer under, eller vi følger hverandre på, på Instagram, og har fått kommentarer der og sånn. Andre navn var helt ukjent. Men kjempekoselig! Så neste gang jeg skal på strikkefestival, fortsett gjerne med det. Men nå må dere få lov å se litt fra festivalen. Da har jeg funnet Kate på Kate Design, og du har både garn, og så har du masse spennende sjal her. Ja, det nytt mønster som heter Shalala. Shalala? Shalala, ja. Og det finnes på Ravelry? Det finnes på Ravelry, ja. Mm-hmm. Og det garn som du har farget? Det garn som jeg har farget. Akkurat dette garnet her sånn tynn ull, kaller jeg det for. Ja. Og da et garn som Nittmi på Stjørdal tar inn, okay. Så jeg kjøpte sti og farger. Ja. Det sånn høylandsulle da, ikke sykeårske heller. Varme, flotte høstfarger da. Ja. Og så har vi, jeg må vise et sjal til. Spørste du om du må snakke mot kameraet her, så det høres godt. Jeg skal vise deg her sjalet. Ja, jeg har litt problemer med lyset bak her, for Kate så rett ut mot sola.
Oi, oi, oi. Mosaikstikk, og det her sjalet har jo Ann Heidi laget mønster på. Ja, kan ikke du komme hit du, Ann Heidi? Det var mosaikstrikk, ja. Mosaikstrikk og leis, ja. Der Ann Heidi som har laget det mønstret. Det her sjalet strikket i Falklands merino og silke. Ja. Som ikke er supergodt for henne. Nydelig. Mye arbeid? Litt arbeid? Veldig, veldig artig å strikke. Ja, det vil jeg tro. Jeg tenker mosaikstrikket gikk veldig trekt. Ja. Men det gjør faktisk ikke det. Nei, jeg har strikket noen pulsvarmere, ja, ja. Og det var jo kjempeartig. Mm. Veldig morsomt, ja. Ok, nei, men det var ekkelt med lyset her. Takk skal dere ha. Ja. Nå skal vi over til den utstilleren som har kommet lengst vekk fra, helt fra Danmark, i nærheten av Bilund. Det er Gull, G-ull, Gull, som de sier på dansk. Daniel fra Gull, han hadde et spennende foredrag, og så var jeg så heldig at jeg fikk intervju Anne. Så det intervjuet skal dere få høre nå. Da sitter jeg her sammen med en dansk dame, Anne, fra firmaet Gull, som er her og selger garn. Og det er ikke hvilket som helst garn, det er et veldig spennende plantefarget garn. Og Anne, fortell oss litt om historikken til det firmaet ditt, firmaet Gull. Gull. Jamen, Gull er blevet til fordi at vi bare, vi elsker plantefarvene. Gull blev startet sammen med, med min kollega Louise, og så er Daniel kommet med, som man også kan møde her på festivalen. Det er din mand. Det er min mand. Ja. Og vi lærte at plante farve i det, man i Danmark kalder middelalder reenactment. Ja. Ja. Så levendegørelse af historisk håndværk. Spændende. Ja. Og der lærte vi at plante farve. Ja. Og der kunne vi bare mærke, at det her, det er ikke noget, der hører historien til. Fortiden til, at vi fandt det vældig kunstigt, at gamle håndværk er noget, man må på museum for at opleve. Mm. Men de er lige så brugbare i ny tid. Ja. Og der måtte vi bare gøre noget ved det. Ja. Ja. Jeg var jo i sted på et foredrag med Daniel, og da snakket han om det at plantefarging for 500 år siden, det er jo likadan som plantefarging i dag omtrent. Precis. Ja. Det er litt spennende. Og da begynte dere å selge plantefarge av garn etter hvert. Ja, altså vi lærte plantefarge og solgte det på de her middelaldermarkeder. Ja. Og der var der stor interesse. Mm. Og så, jeg er uddannet grafisk designer. Okay. Og Louise, som jeg har det med, hun er middelalderarkeolog. Ja. Og Daniel, han er sælger. Ja. Ja. Han gjorde alt mulig, fortalte han på foredraget. Alt det, som dere ikke ville gjøre. Og der gav det bare mening, at vi trængte til at få det med ud i den moderne verden. Ja. Og det er fantastisk at se, at folk har virkelig lyst på det. Ja. Og der begyndte det bare lige så stille. Ja. Vi tænkte ikke, at vi måtte have et firma. Men det bare blev sådan. Ja. Men fortæl lidt om det garnet, dere bruger, for det kommer fra forskellige pladser. Ja, det gør det. Vi har garn fra mange forskellige lande og i mange forskellige kvaliteter. Der er mange, der lurer på, hvorfor vi ikke har dansk garn. Mm. Men i Danmark har vi ikke så stor en tradition for garn. Mm. Så vi går rundt og kigger, finder de garnkvaliteter, som vi har lyst på at farve på, og som også er noget, som kunderne har lyst i vores tid. Så vi har noget fra New Zealand, hvor det er en god lammeuld, eller vi har fra alpaka fra Sydamerika. Og så har vi lige just lavet en ny kvalitet med merino og med gotlandsk lammeuld sammen. Ja. Så vi kigger på, hvad er gode kvaliteter, men også hvad er godt at strikke ind i, som ikke kun er græsuld. Ja. Ja. For der er mange, der tænker, når de hører plantefarvning, der tænker de
det kun det er tilbage i 70-80-tallet, hvor alting er så hårdt, men det kan blive veldig fine klæder alligevel. Og så på det foredraget med Daniel, som jeg var på da, så var det to ting, som jeg synes virket veldig spennende. Det ene handlet om historiefortelling, og det andre handlet om innsamling av planter til farging. For det ikke bare dere som ut på marka og plukker inn planter. Nej. Jamen, historiefortællingen, det blevet en naturlig ting for os, at vi mennesker har bare, vi elsker at høre historier. Mm. Om man barn eller man voksen. Man har alle dage sat sig rundt om et bål og hørt en historie. Og det kan vi også mærke, at vores garn har en historie, og det vældig fint. Og når man begynder at fortælle omkring, det jo tekstilhistorie, hvorfor nogle farver var mere værd end andre, det ikke. Der mange, der tænker, at det er sådan noget, det er hippie at være plantefarver. Ja. Men det er en kæmpe historiefortælling omkring, hvordan klæder har styret magt, eller hvem havde lov til hvilke farver, og hvor fik man, importerede man farver, eller hvilke farver måtte man ud og plukke selv. Og det kan vi bare mærke, at det, der er så mange, der bliver fascineret. Ja. Og der er rigtig mange, der, der har lyst på at plante farver selv, og det er fantastisk. Dere har laget en bog, har jeg forstået. Og den boka, den er svart. Ja. Kan du fortælle, hvorfor den er det? Ja, og det er vældig kunstigt. Der er mange, der synes, det er rart. Bogen, den er helt sort, men den hedder En farverig verden. Så det hænger jo ikke helt sammen. Men den er sort, fordi at tilbage i historien, det at farve sort, det var den mest vanskelige farve af alle farver. Ja. Så det var mesterfarven. Ja. Så der måtte du tage den vældig dyre røde farve og blande med den vældig dyre blå farve. Men der var det stadigvæk vanskeligt at få en fin, jævn, dækkende sort. Mm. Så hvis du kunne lave en helt dækkende sort, der var du mister farver. Ja. Så derfor er vores blå helt sort. Det handler jo lidt om den historiefortælling. Vi har ikke lyst på, at... Eller vi har lyst på, at hvis vi kan få en god historie med ind i hvad vi laver, det er vigtigt for os. Vi må ikke bare gøre noget, hvis vi kan få tingene til at hænge sammen. Som der er veldig sansen for. Men du, vi kunne ha satt og snakket veldig lenge, og det skal ikke vi gjøre, for det er masse som skal inn i denne videoen. Men da jeg var oppe i Vrimlehallen her, og ved den standen som dere har, så er det jo sånn at man må jo bort og ta litt på garnet, kjenne litt på garnet. Men det har vært veldig vanskelig å snakke, fordi at det er så mye folk. Så det er tydelig at det her har slått an blant nordmenn. Og jeg har skjønt det sånn at dere har jo en nettbutikk, og der selger dere mye, også til Norge. Men dere ønsker å få forhandlere i Norge også. Så det håper vi på etter hvert. Ja. Vi får kigget på, hvem det skal være, hvor det skal være, men Norge, vi er veldig glade for Norge. Ja, nej, men så det glæder vi os til. Helt til slut da, dere er på Instagram, og jeg skal lægge adresse eller lenke til to Instagram-kontoer under her. Og der så jeg i dag, at dere akkurat nu har en giveaway, som slutter i morgen, det er jo lørdag i dag, når vi spiller det her. Jeg håper å få ut denne videoen i morgen, men i morgen kveld så skulle dere ha en trekning og alt sammen. Ja. Og det er? Jamen det er på en, på en rigtig fin bog, som vores designer, som er ansat ved os, hun har lavet med vældig fine børneklæder. Og så kan man vinde bogen på norsk og få noget garn med. Ja, det så jeg. Plantefarvet garn, hvis man har lyst på det. Så gå ind på en eller begge av de to Instagram-kontoene, legg igjen en kommentar, skriv om du vil ha boka på norsk eller dansk, og skriv hvordan farger eller fargeskjateringer du vil ha i garn. Ok, Anne, tusen takk for praten, og lykke til videre. Jeg gleder meg til garnet dere kommer til Norge. Da er jeg i strikkesonen, og her sitter frøken K, som har podcasten Frøken K, stemmer ikke? Ja, men det er Kristin da, som har podcasten Frøken K. Og du er på strikkefestival. Det er jeg. Ja, og du strikker... Nå
jeg gjorde det litt enkelt da. Jeg var på strikk og drikk I går, så nå strikker jeg på Oslo lua I Arvet. Man kan ikke ha så mye mønster når man på strikk og drikk. Nei, det var veldig lurt tenkt om det, så det blir lue nå. Ja, og så handler du litt garn går rett fra. Ja, alt for mye. Alt for mye. Jeg har sprengt budsjettet 400 da. Jo, men det greit. Ta en rundetall, og så sprenger vi det på... Nei da, jeg skal ikke kjøpe. Mannen min bruker å si til meg at jeg veldig flink til å bruke pengene to ganger. Men du har brukt dem fire ganger, ja, skjønner jeg. Ja. Det blir dyrt, ja, men det mye fint. Lykke til videre! Tusen takk! Ha det! Da sitter jeg her med en av de lokale utstillerne. Og det Janet fra Loopy Design. Du helte her I Trondheim. Ja. Du har en nettbutikk, så vidt jeg har skjønt. Mm-hmm. Og så har jeg møtt deg på sånn pop-up-salg også en gang, husker jeg. Mm. Ja, det var I mars. Det var I mars, ja. Ok. Det såpass lenge siden. Men fortell litt om firmaet ditt, Loopy Design. Mm-hmm. Loopy startet I mars, rett og slett. Det var litt sånn en kort planleggingsperiode I forkant. Ja, så det var starten? Ja, det var starten, rett og slett. Jeg har flyttet fra Oslo til Trondheim I fjor sommer, så jeg har liksom alltid hatt en garndrøm om å gjøre noe mer enn å strikke. Og så var det, fikk jeg muligheten, for jeg hadde da jobbet også I TV-aksjonen, så da det litt sånn stille tider på året. Vi møtes I TV-aksjonssammenheng, og vi da, så vi jobber litt sammen av det. Ja, en dobbelt løp. Men nå har vi en annen hatt på, nå har vi garnhatten. Ja, nå har vi garnhatten. Og så, ja, så da var det ledig kapasitet, og så tenkte jeg bare, jeg kan prøve. Og så gjorde jeg det. Så kontaktet jeg de som jeg likte, og leverandører som jeg har... stor respekt for, som gode håndverkere, garnfargere og syere og andre. Og så tenkte jeg at okay, vi får teste ut da, og se hva folk vil ha. For du har både garn og design. Ja, garn og tilbehør til strikkere og andre håndverkere. Mm. Og det veldig viktig for meg at de tingene som vi selger I Loopy, at det har en historie som større enn bare produktet. Så vi har jo garn som kommer fra Island, men som har en større historie gjennom at det, tilblivelsen av garnet handler om å skape rommet I seg selv for ro og liksom, ja, meditasjon. Det veldig spennende. Jeg har akkurat intervjuet, jeg tror du kommer etter I filmen, en Anne fra Danmark. Og Anne var også veldig opptatt av det med historien. Og det har jeg veldig sansen for, at man ikke bare selger et garn fordi at man skal strikke ned av det, men det ligger en historie bak. Og da var det en ting som jeg visste at jeg skulle kjøpe når jeg kom hit I dag, og det var en strikkepose. Det hørtes litt kjedelig å kalle det strikkepose, men vis frem og fortell hvilken strikkepose du har, eller prosjektbag, det høres fint ut. Teppebeggen har vi kalt den, som vi prøver å få vise frem. Den laget av gamle ulldel, og som jeg har fått vite, disse ble laget av når bøndene hadde ull, så ble de relevert. Inn, og så I stedet for de var det såpass lite fortjeneste på ullet, så de bare fikk den tilbake som ullbredd. Så dette her helnorsk ull. Så det jo jo en historie bak da. Det jo en historie. Og I tillegg så syes de da av stavne, som som, ja, folk som sliter med å komme ut til arbeidslivet, som der jobber. Og det her I Trondheim. Det her I Trondheim. Så det ikke proffe syre, men de godt skolert før de begynner å lage produktene. Så strikkepeggen praktisk med et litet håndtak, en liten magnetlås. Og så skjønte ikke jeg hva som rettsida og vrangsida først da. Nei, og det litt av poenget. Ja. Man skal kunne velge. Jeg veldig glad I sånne råe sømmer, og det ikke alle som Så da kan man vrenge den og ta den andre For det det som rettsida, med den råe sømmen ut. Ja. Jeg veldig glad I sånne råe sømmer, så nei, det, og det synes at det inspirerende for meg å se hvordan andre tolker produktene, og hvordan de velger å bruke det. Så jeg har kjøpt en sånn I dag, ikke den her, men en lignende. Ja. Men du har med deg noe garn, og du... Nei, du har enda først, kan du vise deg med noen annen ting her? Noe som også vi tok med oss for å teste ut her på strikkefestivalen, det en sånn trekantpunkt, og det bare en liten oppbevaring av ting og tang, om det maskemarkører, en liten saks, eller nåler, alt man trenger for å fullføre strikkeprosjektet og for at det liksom ikke skal forville seg inn I garnet og sånt, så det kjekt å putte det inn I meg og det da laget på lær som rest, restmateriell fra annen produksjon I stavnet
så det får nyttiggjøre. Ja, så det jo laget på stavne. Det også laget på stavne. Mm. Vi veldig glad i stavne. Vi gjør mye godt arbeid for folk som sliter. Bra. Ja, og så har du noe garn med deg, helt til slutt. Og så har jeg garn, ja. Garn som vi er, så vidt jeg vet, så vi bare to som Einrum, ja. Som forhandlet av det i Norge. Og det det islandske som islandsk. Du snakket om. Ja. Islandsk ull, blandet med thailandsk silke. Oi. Du skal ikke se kanskje at du får en sånn fin melering i seg. For et veldig fint spill. Og det et stykke på pinne, altså det et stykkepasset 22 på 10 cm. Så det veldig, passer jo til veldig mange ulike ja. Prosjekter. Mm. Så nei, jeg veldig stolt av å ha Einrum som en del av våre produkter. Ja. Og du har en nettbutikk. Vi har en nettbutikk. Og den legger jeg lenke til under her. Loopy.no. Loopy.no med to O-a. Ja. Og I. Loopy.no. Ja. Det høres litt islensk ut da. Ja, det gjør. Det var litt det tilfeldig. Annet, ja. Ja. For meg så det med en O det. Ja, med en O og litt sånn annen uttale. Ja. Loopy for meg handler om at ting skal gå i sikker. Ja. Og at ting skal kunne brukes om igjen. Og at det skal, være, ja, skal tilhøre et sted hjem. Så, ja. Ok. Ja. Takk for praten. Tusen takk. Og lykke til videre. Ja, takk. I like måte. This is the way, so I wanna stay. It won't last forever, though I wish it would. And I guess it could. You never should say never, but one thing I know, I'd hate to go. Man kan selvsagt ikke dra på strikkefestival uten å handle litt, og det har jeg gjort i dag også. Kristin, frøken K, hun sa jo et eller annet om at hun hadde brukt 4 ganger budsjettet. Jeg var ganske lure, for jeg hadde ikke noe budsjett når jeg dro. Jeg bare dro uten tanke om hvor mye jeg skulle handle for, eller hvor lite og hva jeg skulle handle. Så dermed har jeg ikke brutt noen grenser. Det aller første jeg gjorde var at jeg selvfølgelig måtte ha strikkeposen. Trondheim strikk, TRD strikk. Og det var jo veldig lurt, for da kunne jeg fylle opp den med det jeg handlet etterpå. Kjøpt noen småtteri også. Sånne markører. Synes jeg veldig grei når jeg driver og øker på ærmer. Og dem får jeg egentlig aldri nok av. Dem forsvinner jo litt etter hvert og sånn. Skal vi se. Nå ligger det foran meg her da. Før jeg går på garnet, så må jeg jo vise frem den ullposen da, som jeg kjøpte av Loopy Design, som ble vist frem i intervjuet. Akkurat hva jeg skal ha oppi denne posen, det vet ikke jeg enda. Men av en eller annen merkelig grunn, så ser det ut som jeg har drevet å forandre, eller som jeg driver å forandre farge, yndlingsfarge. Jeg er egentlig veldig glad i blått og grønt, og sånn petrol og sjøgrønt, og
alle de sjangrene der. Men nå skal dere få se hva jeg handlet i dag. Jeg handlet til sammen 7 nøster. Først de 3 her, som kjøpt av Patricia på Knitography. Det fingering weight, de 100 gram, det 2 tråders. Hva jeg skal bruke det til, har ikke jeg peiling på. Men det var så nydelig, det plantefarget garn. Som Patricia har farget på gården sin, ikke så veldig langt herfra. Den ligger Klæbu kommune, enn så lenge, for 1. januar, så blir Klæbu kommune en del av Trondheim. Så da kan jeg si at Patricia bor også i Trondheim. Og så kom jeg jo endelig fram til garnet til gull. Jeg vet ikke om jeg sier det riktig. Og fikk tatt på det, og da skjønte jeg jo at jeg måtte ha noen ting. Dette også 100 gram. Det Falkland Merino, Gotland Blend. Og det plantefarger. Naturally dyed by gold. Og jeg fant 4 sjateringer på en måte av den varme, høstgode oransjefargen som går litt over i lilla, litt mot rødt og oransje og litt mot brunt kanskje. Både Anne og Daniel, jeg snakket med begge to når jeg handlet, de mente at 4 nøster skulle holde til en jakke til meg. Så jeg tror det blir jakke, jeg tror ikke det blir sjal. Det veldig tynt garn, det skal vi se, 650 meter på 100 gram. Og jeg elsker jo å strikke med pinnestørrelse 2-2,5. Og det kan godt ta lang tid når jeg strikker, så en jakke skal det bli av det her en eller annen gang. Av garn fra Gull. Den butikken deres, de har den på en gård. Vi så noen bilder i foredraget til Daniel. Og der det stort, både fargeriet og butikk og utstilling og sånn. Det ikke så veldig langt fra Billund. Og det jo ganske lurt for oss nordmenn. Da kan du for eksempel ta med ektefelle og barn, dra til Billund, plasser dem i Legoland, eller du kan ta med ektefelle og barnebarn, plasser dem i Legoland, og så kan du dra til Gull selv. Eller du kan ta med familien ditt. Jeg tror det var et ganske familievennlig sted også. De hadde blant annet noen kurs med plantefarging av garn for barn, eller for barn og voksne sammen. Så det var det jeg handlet, men jeg har 2 flotte ting her til, som jeg skal vise dere. Det var nemlig Janne Vie på Strikk på landet. Janne og Margrete, som har Margretes hobbykrok, tror jeg det heter. Jeg legger lenka under. De møtte jeg like etter at det startet, så jeg tilbrakte mye av dagen sammen med dem. Og Janne, som dronninga av strikkeposer, hun har skydd av gammelt stoff, vil jeg tro. Hun er veldig flink på redesign. 2 strikkeposer som hun kom og ga til meg. Her med snor. Det vel den andre også. Her. Nydelige stoff begge to. Jeg skulle veldig gjerne hatt begge to. Men de var ikke til meg. Ikke denne gangen. Da jeg var på strikk på landet, eller på Hansgarn, og spilte inn en episode sammen med dem, så fikk jeg jo en strikkepose i gave av Janne. Men nå skulle dette være til gi bort gave, giveaway, her på YouTube-kanalen min. Og det gjør jeg nå med en gang, eller i hvert fall fortelle om det. Blant dere som kommenterer under her, så vil jeg til neste gang jeg legger ut en video, så skal jeg ha foretatt en trekning, 2 stykker, som skal få hver sin strikkepose av Janne. Janne har forresten nettopp laget en sånn strikkeposegruppe på Facebook, hvor du kan gå inn, dele tanker du har om strikkeposer, og lære hvordan du syr strikkeposer og litt forskjellig. Før jeg avslutter videoen, så har jeg med litt om strikkeretritet på Santa Maria. Der det omtrent halvveis fullt påmelding, så ikke vent for lenge hvis du har lyst til å melde deg på. Ok, takk for i dag!